Hva svarer du når noen sier tusen takk? Hvis du går på Google Translate og skriver «You're welcome», så får du opp «Vær så god». Og det er jo bra, men «Vær så god» er dessverre ikke alltid den riktige måten å svare på når noen sier takk. Faktisk kan det noen ganger være litt rart å si «Vær så god». Så fin genser du har. Syns du? Tusen takk. Vær så god. Hvis du sier «vær så god» på feil sted, så viser du at du kanskje ikke er så veldig god i norsk ennå. Du viser at du mangler de små nyansene som finnes i det norske språket. Heldigvis skal jeg vise deg et enkelt system som gjør at du kan vite nøyaktig hva du skal si neste gang noen sier takk. Vi må først skille mellom årsakene eller grunnene til at folk sier takk. For du tenker kanskje at det vanlige er jo at folk sier takk når du har gitt dem noe, når du har gitt dem en ting. Men det finnes en grunn til som er like vanlig, som det er veldig viktig å være bevisst på. For folk sier jo også takk når man har gjort noe for dem. For eksempel hvis man har gjort en tjeneste. Når noen takker deg fordi du gir dem noe, da er det helt greit å si «vær så god». Du kan til og med si «vær så god» i det du gir den tingen, i det du overrekker den tingen. Vær så god. Men når du har gjort noe for en person, og den personen sier takk, da er det ikke vanlig å si «vær så god». Da må du heller si «bare hyggelig». Unnskyld, hvor er nærmeste bussholdeplass? Bare gå opp bakken, så ser du den på venstre side. Herlig. Tusen takk. Bare hyggelig. Disse to årsakene, eller grunnene til at noen sier takk, er de aller viktigste å være klar over. Det er veldig viktig å være bevisst på dette. Og det er jo mange andre ting du kan si også, men i de aller fleste tilfeller så klarer du deg helt fint med «vær så god» og «bare hyggelig». Men det finnes faktisk et par andre årsaker eller kontekster som det kan være greit å være klar over. Hvis du har servert mat, og gjestene dine sier «takk for maten», da kan du si «vel bekomme». Vel betyr bra, og bekomme, det kommer faktisk fra tysk og betyr noe sånt som falle i smak. Vi bruker egentlig ikke bekomme sånn for seg selv. Vel bekomme er en litt sånn fast innarbeidet frase som nordmenn bruker uten å tenke over betydninga av hvert enkelt ord. Vel bekomme, det kan du faktisk si også akkurat i det du serverer maten. Vel bekomme alle sammen! Nå vet du forhåpentligvis nøyaktig hva du skal si neste gang noen sier tusen takk. Men la oss likevel oppsummere det jeg har snakket om i denne filmen. Hvis du gir noe til en person, og den personen sier takk, da kan du svare «vær så god». Hvis du gjør noe, hvis du for eksempel gjør en tjeneste for en person, og den personen sier takk, da kan du si «bare hyggelig». Hvis du har servert middag, og gjestene dine sier «takk for maten», da kan du si «vel bekomme». Og til slutt, hvis du sier noe pent, hvis du gir et kompliment, og personen sier takk, da trenger du ikke å si noe annet, da bare fortsetter du samtalen som vanlig. Det var det for i dag. Jeg håper du likte denne videoen. Det du kan gjøre nå, er å se på denne filmen. Her prøver jeg å teste deg litt i norsk. Jeg plukker et kort med et bilde, og så prøver jeg å forklare det som er på bildet. Og meningen er at du skal prøve å gjette hva som står på kortet. Her skal vi teste hvor godt du egentlig forstår norsk.